Eller god formiddag, eller ettermiddag, eller jeg tror jeg hadde akkurat den introen her minst en gang i julekalenderen i fjor også. Men jeg vet ikke om dere hørte det, men katten min prøvde nettopp å få oppmerksomhet. Hvor var jeg? Jo, jeg står her og ser ut vinduet og legger merke til at her er det en ruin av en bygning. Jeg lurer på om det har noe med en luke, kanskje dagens luke, jeg vet ikke. Men jeg har i hvert fall funnet fram til den allerede. Jeg håper dere hørte katta bak meg, altså. Det var en veldig rar lyd. Ups. Ups, jeg skulle ikke gjøre det med... Åh, filleren. Det sto lapis på den bryteren, og jeg skulle egentlig ikke bruke den bryteren. Ja, da får jeg lage den på nytt også. Hvis jeg står her, så ser det ut som dette er øynene, og så er det en bart. Den her er den siste i hvert fall. Vi vet ikke om det er et spor at det er ved underen, og så er det gress rundt. Det er høyballer her, men la oss åpne den og se hva som skjer. 3. desember. Boken er skrevet av Ella Tepe. Morgendagens luke er glass. Skal vi se. Vi åpner den. Den røde låven vi har her er ganske ny, og er strengt tatt bare en tom bygning vi har puttet de to nyanskaffede kuene våre i. Aha, ok. Den røde låve med to kuer i. Kunne du hjulpet oss med litt interiør? Gjort det koselig og behagelig for kuene. I tillegg er det litt lite med bare to stykker. Kanskje du kunne skaffe dem en større familie. Materialer finner du i lagret. Ja, det tror jeg vi skulle få til. Det er ikke noe hint i dag. Ok. Prøv å ikke ødelegge den der i morgen. Derp. Og så skal jeg i hvert fall sette opp det skiltet som jeg hadde... Jeg tenkte så langt at jeg tok med et skilt, men... ja. Luke 3. Ok, vi skal til låven. Jeg tror var ikke den jeg hadde utsikt til. Vi bare ser ut vinduet her. Eller var det i det jeg åpnet? Der er låven. Den der. Se som katta mi har roet seg også. Hun heter Lykke, for de som ikke visste det. Dette er ikke veien ned. Hvor er veien ned? Her er veien ned. Har ikke helt blitt lommesendt i den enorme bygningen her. Det er fortsatt helt koko hvor diger den bygningen her er, og hvor digert det underjordiske rommet her er. Alt laget i vanlig vanilla Minecraft. Ingen cheats, ingenting. Ok. Skal vi ta en titt på låven først? Jeg tror jeg har støkket nesa inn her en gang eller to før. Vi la vel merke da til at det var to kuer der. Her er låven. Det er allerede mer enn to da. Det er tre her. Det er ikke min skyld. Er det en av de her sjoko? Nei. Sjoko er ikke online. Jeg er alene i dag også. I hvert fall foreløpig. Skal vi se. Så jeg skal gjøre det koselig for dem. Og jeg skal sørge for at det er flere enn to. Det er allerede flere enn to, men la oss si flere enn tre da. Da er det behagelig at lagret er her. Selv om jeg skulle ønske at de stigende her var i andre enden av låven. Eller lagret, eller hva det er for noe. Skal vi se. Vi trenger mat. Det tror jeg vi sikkert har her for eksempel, ja. Fint. Og dessuten hay bales. Det høres ut som en typisk, vi tar og sørger for at vi kan lage mer. Hva annet dekorerer du egentlig en låve med? Jeg tror de trenger båser. Ok. La oss ta med litt... Jeg vet ikke helt hvilke byggematerialer jeg skal velge. Hva har vi ellers her da? Bøker. Kuer trenger ikke bøker. Ikke sist jeg sjekket i hvert fall. Vi kan ta med noen skilt. Jeg tror jeg trenger noe generell bare treverk. Det er jo i enden av bygget her. Skal vi ta med glowstone? Ja, glowstone er fint og koselig. Jeg trenger stiger, det er alltid nyttig. La oss ta med litt
Snorer også. Snorer, kjoringer. Item frames. Ja, hvorfor ikke? En sal. Jeg tror den salen kan det hende at jeg får bruk for senere. Jeg kan ta med noen iron bars. Litt jern. Dører. Nei, jeg tror ikke dører er nødvendig. Har vi her da? Ikke noe spesielt. Ok, vi kaller det en start. Så dagens episode er en ny byggeepisode. Da tar vi med litt forskjellig eik har jeg allerede. Litt spruce. Og nå som jeg har fylt inventory mitt, så kommer jeg garantert til å trenge en kiste, og da tror jeg det lå det borti her. Og siden det var en trapped chest, det trenger vi ikke. Vi tar med et par kister. Sånn. Siden jeg nå har fått meg en vei ut til omverdenen, så har jeg dessuten tenkt å ta en liten tur tilbake til tårnet mitt og åpne den kista. Den med Rudolf var her, som jeg fant for 2 dager siden, den 1. desember. Se, vi setter kista utenfor her. Der. Hallo! Skal vi begynne å breede dere, da? Sånn. Da har vi en kalv. Bling! En liten kalv. Og når han blir stor, så har vi plutselig 4. Da kan vi få 6 stykker. Jeg hørte en zombie, og da lurer jeg på, er han her inne? Eller er det huler på andre siden? Jeg tror det er huler på andre siden. Her var det mørkt. Ordentlig mørkt som om natten. Ok. Avsporinger. Båser. Jeg trenger masse mat. Jeg må prøve å tenke litt her. Det er lenge siden jeg har vært i en låve. Selv om det her egentlig burde vært et fjøs. Jeg husker ikke om det sto låve eller fjøs i boka. Men det ser mest ut som en låve. Og kuer oppholder seg vanligvis ikke låver, da. Men vi kan late som det her er gulvet på et fjøs likevel. Og da har du... Egentlig så er ikke fjøs veldig koselige, for der pleier det å være betonggulv og sånne møkkskjellere og sånne ting. Så ok, jeg tror vi kaller det en låve. Låve høres mye koselig ut. Selv om jeg skal vente på at det finnes koselige fjøs også, altså. Det er ikke det. Det var litt av en rant. Hvis jeg gjør sånn. Det ble feil. Eller skal vi ha romslige båser til kundene våre? Nei, du kan bli med. Og så skal vi se hvordan det blir om jeg bare setter deg her. Da blir du dratt inn. Og så står du der. Helt til skjoringa di ryker, for det skjer alltid i Minecraft. Ja, jeg tror egentlig at det her... Det er noe som funker med det her, altså. Skal vi se, sånn. Nå kan du få en liten fakkel opp der. Du står oppå en fakkel, det føler jeg blir litt feil. Nå må du få en fakkel der. Da trenger jeg mye mer av Dark Oak Fence. Jeg tror det er ikke noe problem. Nå må vi bare lage nye her og nå, om vi husker. Det er sånn, er det ikke det? Og så pinner i midten. Så da kan jeg bruke litt birch for eksempel for å lage pinnene. Heldigvis så har de ikke laget forskjellige varianter av pinner enda. Da, hvis de gjør det, da går jeg fra vettet. Det var mer enn nok pinner. Ja, Dark Oak Fence. Der. Brum, brum. Vi skal ikke ha veldig mange båser, for noen av dem skal nok få lov til å gå alene også. Eller gå fritt. Der ja. Heng med mammaen din. Vi later som det er mammaen din. Der.
Jeg lurer på om det her er noe som de kommer til å fikse, eller om de regner som en bug i det hele tatt, at hvis du setter noe opp på et gjerde, så kommer det ingen lyd. Gjelder ikke det overalt? Du setter den der. Ingen lyd. Veldig rart. Det var dagens tredje eller fjerde avsporing. Sånn. Ok, da har vi båser. 8 båser. Og så... Jeg tok med... Glowstone, litt usikker på akkurat hvordan jeg skal bruke de. Vi setter opp noen høyballer her. Det er liksom maten deres da. Sånn. Og en der. Allerede så føles det litt mer koselig enn da jeg kom inn. Er det noen andre ting jeg kan finne på å lage her da? Du skal ikke klatre på maten. Ikke lek med maten. Noen hyller. Det går an. Det er ikke sånn en hylle ser ut. Skal vi se, det blir sånn. En hylle med glowstone på. Hvordan ser det ut? Jeg aner ikke hva den glowstone skal representere. Nei, det ser bare merkelig ut. Jeg vet ikke, jeg må ikke bruke alt jeg tok med, liksom. Det kan tenkes at jeg kan lage et lampedesign av det her. Det er allerede glowstone i taket. Det er egentlig litt flott, et fjøs med noe som praktisk talt er lyskroner. Det kan hende at jeg går fra vettet av all rautinga da, det kan også hende. Og tenkinga, jeg er ikke noe god til å tenke design sånn på stående fot. Vi lager noe trapdoors, for å se om jeg kan bruke de til noe spennende. Der. For det er også en måte å lage hyller på, for så vidt. Selv om de ikke ser like solide ut som... Der, da ser det litt mer ut som det er noe som faktisk kan bære vekt. Ok, ja, jeg tror vi lar begge to, altså et fjøs trenger litt, en låve behøver ikke være veldig gjennomført og si enformig, altså kanskje disse hyllene ble satt opp 100 år før, ikke 100 år, 10 år før de hyllene der ble satt opp av en annen bonde, liksom det kan ha skjedd. Jeg vet ikke. Det er veldig gammelt tøy som har stått der i 20 år på disse gamle hyllene, og så kom en annen bonde og bare, ja, jeg gidder ikke ta ned dette høyet her. Jeg trenger noen ny hylleplass, men dette høyet her er så gammelt, jeg gidder ikke ta ned, så da bygger jeg nye hyller her. Så blir det forskjellig utseende på hyllene. Jeg vet ikke. Ok. Skal jeg prøve å se på det litt fra utsiden. Det ble umiddelbart litt mer interessant her. Litt mer å se på. Men er jeg ferdig? Jeg har fortsatt en sånn igjen. Jeg kan sette opp et bord, for absolutt. Det gir masse mening at bonden har et bord. Han hadde litt hyllemateriale igjen. Sånn. Så da satte han på et bord. Så her kan han stå og se på kuene, og så kan han drikke kaffen sin på morgenen. Greit, jeg gir meg med den historien om bonden. Fikk aldri bruk for kistene. Ok. Ja, jeg beklager om den historien ble veldig rar. Jeg vet ikke hva jeg holder på med. La oss heller stikke opp og lagre disse tingene, og så... drar jeg tilbake til tårnet mitt og åpner kista for å finne ut hva som er oppi der.
Nå har jeg lurt på det i så mange dager. Så jeg skal bare rydde ut inventoryet mitt, og så kommer jeg tilbake. Oi, vent da. Ja, på veien ut så må jeg henge opp i hvert fall et skilt med et eller annet. Så ja, straks tilbake. Okidoki. Da er det i hvert fall to ting jeg skal gjøre. Jeg skal henge opp... Henge opp den her. Jeg vet ikke hvor. Jo, her. Her var det fint og symmetrisk. Sånn. Og jeg kom på at min bestefar, morfar, han var faktisk kurøkter, som det heter. Han stelte kuer for mange, mange år siden. Og jeg var så heldig at jeg en gang kunne gå inn i et fjøs som han hadde hatt ansvar for. Og der var det skilt med navnet på kuna han hadde hatt ansvar for. Og han hadde skrevet dette. Dette er lenge etter at han døde. Så det var veldig morsomt. Så derfor, til lære for min bestefar, så skal jeg henge opp et par skilt. Så her bor Dagros. Jeg husker dessverre ikke navnet på kuna han hadde hatt ansvar for, da. Men skal vi kalle... vi må i hvert fall ha et skilt for sjokomelk. Hva annet er typisk kunavn da? Jeg har ikke akkurat vokst opp på noen gård, så... Ups, unnskyld, Dagros. Nei, vent da, du er Dagros. Ok, du roer deg. Jeg vet ikke hva den siste skal hete, altså. Flora. Jeg vet ikke. Flora. Jeg vet ikke hvor det kom fra. Det er bare falt i hodet. Jo, og så kan vi sørge for at vi får litt flere kur. Sånn. Oi. Har du... Du har ikke revet deg løs enda? Nei, det har du ikke. Ok, men da stikker jeg til tårnet mitt. Når jeg tenker meg litt om, så... Jeg åpnet vel den luka... Den første jeg gjorde, ikke det? Nå er det riktig nok... Det har egentlig gått litt flere dager enn tre, siden jeg... Ups. Siden jeg satte meg fast i heisen min. Sånn da. Det var rart. Jeg åpnet den her, men nå husker jeg ikke hva som sto der. Men i hvert fall grunnen til at jeg ikke husker det er at det er egentlig mer enn tre dager siden jeg åpnet den luka. Det er mer i nærheten av en uke. Nå skal vi se. Hvit og oransje med brune pinner. Hvit og oransje med brune pinner i sjøkanten jeg står. Hvit og oransje med brune pinner. Det ser ut som det er uvær ute, så jeg skal ta og sove. Sjøkant, hvit og oransje med brune pinner. Det kan være fyrtårnet, for det står i sjøkanten, men det er ikke oransje, det er det det? Åh, fyren. Det er ikke uvær nok. Hvit og oransje med brune pinner. Fyrtårnet er hvitt og rødt, og jeg kommer ikke på noen brune pinner. Ok, jeg må gruble litt på den der, altså. Jeg ser ikke noe som passer beskrivelsen fra tårnet mitt i hvert fall. Ups, au. Ikke det? Ja. Ok, det, for øvrig, siden jeg spiller inn disse her i god tid i forveien, så er det sannsynligvis ikke noe vits å prøve å gi meg hint heller, men for all del, dere må skrive teoriene deres i kommentarfeltet. Men akkurat nå så har ikke jeg peiling. Så da får det mysteriet ligge til neste luke i morgen. Ha det bra.